Okay. Dette vet jeg, det er ikke noe jeg bare tror. Hun der er en engel på jord. Vel, jeg trenger deg. Du gir meg styrke. Du gjør meg glad. Du er en trygghet for meg. Må jeg virkelig leve uten deg? Åh, nei. Vel, jeg skal få det til. En dag skal jeg få hun akkurat som jeg vil.